Oslofjorden har et rikt og variert liv under overflaten. Organismer av alle slag lever og formerer seg her. Fra de mest iøynefallende og fargerike, til de som helst ikke vil bli sett. Fra de ørsmå, nesten usynlige, til kjemper som gjemmer seg mellom steinene. Og for å finne hemmeligheten bak dette rike livet, må vi se tilbake til de mørke og kalde vintermånedene. Jeg svømmer gjennom en isdekt fjord, der vannet er kaldt og fullt av næringsstoffer. Her har det kalde, tunge vannet sunket fra overflaten gjennom vinteren og presset opp næringsrikt vann fra dypet. Få alger og smådyr har overlevd den mørke vinteren, og de som er igjen venter nå bare på lysere tider. Men sola stiger stadig høyere på himmelen, og algene har snart alt de trenger for å formere seg til utrolige antall. Enorme mengder mikroorganismer blomstrer opp, og havet farges etter hvert til en grønn suppe. Og gjennom et mikroskop kan vi se at denne suppa er alt annet enn passiv. Et mylder av planteplankton bruker sollyset og næringsstoffene i vannet til å vokse og formere seg. Noen kan til og med svømme, og tilbakelegger store avstander i løpet av et døgn. Mikroskopiske dyr beiter i algesuppa, og næringskjedene er i gang. Ved Drøbak er fjorden på sitt aller smaleste. Den er også grunnest her, og Drøbaksundet fungerer derfor som en flaskehals for havstrømmen. Når vannet presses gjennom dette trange sundet, så øker strømmen. Og store mengder plankton høres forbi her sånn, og gjør dette til et perfekt levested for de dyrene som lever av plankton. Det finnes mange tilpasninger til et liv basert på næringen fra planktonet. Noen svømmer etter og snapper opp organismer som kommer forbi. Mens for eksempel anemoner fester seg på havbunnen og lever av å filtrere plankton fra vannet. Thank you.
Ruren, som et lite krepsdyr, har festet hodet til en stein, bygget seg et hardt beskyttende skall, og fanger plankton ved å vifte med halen. Sjøpølsa har gravd seg ned I sanden og holder de klissete fangarmene sine ut I strømmen. Før den suger dem rene, en etter en. Noen koralldyr slår seg sammen I kolonier, og hvert enkelt dyr strekker tentaklene sine ut og håper på at plankton skal feste seg. Muslingene suger aktivt vannet inn I seg og fanger plankton med gjellene før de spytter vannet ut igjen. Og for alle dyrene handler det nå om å spise og samtidig passe på ikke selv å bli spist. Kamskjellet har utviklet seg til en god svømmer og kan på den måten redde livet når en sulten sjøstjerne på jakt. Stankelbeinkrabben satser alt på å gå I ett med bunnen for å unngå å bli oppdaget. Næringen fra planktonet følger næringskjedene oppover til større dyr og legger grunnlaget for nesten alt liv I havet. Steinbiten sterk nok til å knuse selv muslinger og snegleskall, og får seg mat på den måten.
Andre alltid klare til å følge de svake luktsporene fra et dødt dyr i det fjerne. Oppe mellom fjæresteinene er det rift om hver matbit. Så her gjelder det å være rask for å sikre seg næring. For de som er på jakt ute på de dypere slettene, er det lengre mellom måltidene. Men her er det også færre å dele med. Om man da ikke bare ligger i ro og beskytter neste generasjon fra sultne rovdyr. Om høsten har mesteparten av næringsstoffene sunket til bunnen, og dagene blir stadig kortere. De fleste mikroskopiske algene og dyrene har dødd, og de større dyrene som skal overleve til neste år, må nå belage seg på annen næring gjennom vinteren. Helt til næringen fra bunnen presses til overflaten, og sola igjen setter fart i neste års algeoppblomstring.